Her har vi da litt sauetalg, fåretalg, som er kuttet i fine biter. Vi har renset den for de verste hinn og kjøttrester og sånt. Men før jeg kunne smelte det, så tok jeg og rev det på råkostjern. Egentlig kan man bruke kjøttkvern eller kjøkkenmaskin, men jeg hadde ikke det, så jeg brukte råkostjern. Reivet fint. Hadde det i langpanne i steikovnen, og så lot jeg det stå der på 95 grader i 12 timer. Og i den prosessen, når det da smelter, så utvikler det seg en ganske sterk lukt. Men det blir man vant til. Og så, når da talgene smelter, så tok jeg og silte det gjennom bomullsgass. Og da får man et restprodukt. Nå når det er stivnet, så vises det ikke så godt, men når det er enda varmt, så ser det nesten ut som kjøttdeig. Og det her, det kalles på valdresmål, har jeg funnet ut, så kaller de dette for krøto. Og denne her, den kan man bruke til å smøre skoene sine med. Så her går ingenting til spillet. Så har vi da tatt og smeltet talgen på nytt igjen her i vannbad. Og så kan vi dyppe lysene i det. Det vi hadde gjort var jo at vi denne gangen hadde tatt og smeltet og silt talgen på forhånd, sånn at den var klar og bare skulle smeltes, varmes og smeltes nå, sånn at vi bare kunne begynne rett på lysdyppinga. Så det viste seg at det var en, rett og slett en egen arbeidsprosess, det å rense, hakke opp talga, smelte den og sile den. Dette blir kjempebra. Jeg tror dette må bli verdens fineste lys. I hvert fall Norges, og i hvert fall Østfolds fineste lys. Dette kommer til å bli andaktsfølelse i bondestua når vi tenner disse på julemarkedet.